Cozy Dozy Koala, en herlig nyhet fra Little Live Pets. Cozy Dozy er kjempemyk, deilig å klemme på og ler når man kiler den på magen. Da er det snart leggetid. Det blir koselig. Å, så søt han er. God natt og sov godt, Kip. Få oss i butikkene og på nett.